har alle med oss. Da kan vi sette i gang her. Jeg tenkte at nå kan vi bruke de første minuttene for å ta noen av de spørsmålene som har kommet inn fra publikum. Og så etter hvert så går vi over til en litt bredere diskusjon om bruken av resultatene til undersøkelsen, og hvordan resultatene vi har kan forankres i det videre arbeidet i fylket. Jeg kan fort introdusere panelet på nytt for de som har kanskje ikke fulgt med hele veien. Så har vi Leif Edvard Aare fra Folkehelseinstituttet. Han er psykolog, nå ansatt på seniorkontrakt ved Folkehelseinstituttet. Han var tidligere professor i sosialpsykologi ved Universitetet i Bergen, og har de siste årene jobbet mye med fylkeshelseundersøkelsene. Så har vi også Anne Ragnhild Brolerstad fra Senter for samisk helseforskning ved Universitetet i Tromsø. Hun er faglig leder og overlege, og også universitetslektor med faglig interesse innenfor folkehelse i nord, med fokus på den samiske og norske befolkning. Vi har også med oss Kirsti Saksi, som er fylkesråd for kultur, klima og miljø. Og vi har Linda Helene Haukeland, som er fylkesråd for plan og næring. Så velkommen til dere. Det er veldig fint at vi har en såpass bred representasjon her av både folk med politisk engasjement og politisk stilling, og folk med mer forsker og forskerperspektiv og til og med medisinsk bakgrunn. Så her tror jeg at vi kan sette i gang med noen fine diskusjoner. Vi bruker fram til cirka 11:30. Vi trenger ikke å bruke hele tiden, men vi ser hvordan diskusjonen går, så bruker vi den tiden vi trenger fram til 11:30. Da vil jeg starte med noen av spørsmålene som har kommet inn fra publikum. Her har vi et spørsmål som går på det samiske, og her spør hun Vivian at hun sier at det er interessant å se at Vesterålen synliggjøres tidlig når det gjelder samisk befolkning og samisk som hjemmespråk. Det er et område som mange ikke definerer som samisk og sterk fornorsket. Kan det tide på en samisk revitalisering i området der? Kanskje du har lyst til å ta det, Anne Ragnhild? Ja, det kan jeg gjøre, og jeg tror hun, Vivian, har helt rett i det. Det er nok, vi ser på kysten langs med Nord-Norge, så skjer det en stor revitaliseringsbølge i forhold til det samiske, ikke bare i Nordland, men langs med hele kysten i Troms og Finnmark også. Veldig spennende å følge med på det her, og i den sammenhengen så bruker jeg å sitere han Johan Albert Kalstad, Johan Albert Kalstad fra Tromsø museum, som brukte å si det at fornorskningen, det var som en tsunami. En tsunami som slår hardest på kysten når den treffer, og så avtar den litt innover i landet. Og det er klart at de største, hvor den hardeste fornorskningen foregikk, det var jo på kysten. Hvor ofte samene i mange områder levde i utgangspunkt i mindretallet, og så kom fornorskninga i tillegg gjennom skoleverk og helsevesen og politikk osv. Men det fine er at historien er ikke glemt. Så det skjer en revitalisering, og det er veldig artig å se på en del av de svarene vi får ifra kystområdene. Vi så det samme på for eksempel Senja. Så det her er jo det her. Vi ser historier, og vi har undersøkt historier mens det skjer, så det er jo fryktelig spennende. Ja, og så har vi et spørsmål her som går på ungdommene. Er det noen andre som har lyst til å kommentere forresten først på det om det samiske? Ja, jeg kan godt tenke meg Kirsti her. Ja, gjerne.
mikrofonen. Ja, jeg må jo også si at det var tusen takk, Anne Ragnhild, for et flott innlegg. Jeg har jo selv kvensk bakgrunn og kommer fra Finnmark og føler jo det her, har jo følt det her veldig sterkt på kroppen. Så jeg ble veldig glad i forhold til den, ja, rett og slett optimismen som du også viste til her. Og det er jo akkurat sånn som jeg også har opplevd det, at vi ser en form for revitalisering. Og det at 23% av kvinnene, og da eldre kvinner, er optimist i forhold til samisk og kvensk språks fremtid, det kan jeg stille meg veldig bakpå. For oss som liksom har vokst opp med det her, og fra 50-tallet oppover, vi ser, i hvert fall opplever jeg, å se at det er en revitalisering, og det er veldig positivt. Linda her. Jeg skal bare legge til akkurat det med hvor viktig det er med historie, altså hvor viktig det er at denne fortellingen kan fortelles, og at det minnet fremdeles er der, og det er også en jobb å gjøre i forhold til å formidle det ut til storsamfunnet, sånn at det blir en del av storsamfunnet sin historie. Så der er det mye arbeid som har vært gjort, men også som bør gjøres. Leifen her fra Bergen har en kommentar som går litt videre, men som har akkurat det med samer og urbefolkningen. Kan jeg ta den kommentaren nå, Daniel? Ja. Det sto en artikkel i The Lancet i 2016, og den hadde også norske medforfattere. Ja, det var Omarita og meg. Ja, riktig. Og jeg så også at Espen Bjertnes var med på den. Ja. Mm. Der står det at samer og andre urfolk har dårligere helse, eller det var medieoppslag etter etterkant, at samer og andre urfolk har dårligere helse. Og så går det fram av artikkelen at i Norge så har samene 1,5 år kortere forventet levealder enn det den øvrige befolkningen har. Mm. Men hvis jeg tenker på 1,5 år. I Kanada så har altså urbefolkningene gjennomsnittlig 5 år kortere forventet levealder enn, la oss si, majoritetsbefolkningen. I mange land er det enda større forskjell. Så i en viss forstand kan jeg jo si at blant urbefolkningene er vel samene en ganske privilegiert gruppe. Altså det er egentlig et spørsmål da. Kommentarer til det. Ja, kan jeg få kommentere på det, Leif? Eller Daniel, eller hvem som ordstyrer? Ja, gjerne kommentere. Ja, ja, og det er helt viktig det du i og for seg sier. Og i, for eksempel i Australien, enkelte områder, så har de jo 15-20 år kortere forventet levetid enn den hvite befolkningen. Så det er klart at vi er i en helt annen situasjon enn mange andre land som vi kan sammenligne oss med. Men når det er sagt, så er det også viktig å fremheve to ting. Det ene er, i et land som Norge, som er så rikt, som har så gode tjenestetilbud, og hvor vi er kommet så langt, skal vi ha forskjell på levealder i det hele tatt mellom etniske grupper. Det andre jeg vil også kommentere, det er at i denne sammenhengen så har vi ikke sett på levealder i forhold til etnisitet, men i forhold til geografiske områder, og det er jo de her språkområdene vi har vært inne og sett på, for det var eneste måten vi kunne kjøre statistikk på. Og de språkområdene vi da snakker om, der vil i mange av de områdene så er det den norske befolkningen som lever i majoritet, og som gir faktisk utslag på statistikken, ikke den samiske. Så faktisk så kan det like godt være snakk om et distriktsfenomen i stedet for et etnisk fenomen. Det er jo noe av det vi ønsker å følge opp nå i SamiNord, når data begynner å bli så gammel at vi kan begynne å se på levealder. Men jeg må bare en gang til presisere, i Norge i dag så skal ikke vi ha forskjell på leveår i forhold til etnisitet i det hele tatt. Det skal ikke være forskjell. Forlåt til å svare akkurat det. Fullstendig enig. Ja. Ja, men da går vi videre og tar neste spørsmål. Her var det et spørsmål som går på
rekrutteringen av ungdommene. Her ble det spurt, hvordan kan man nå de ungdommene som strever med dårlig livskvalitet? Jeg er frivillig i en organisasjon som tilbyr gruppetilbud for å styrke den psykiske helsen hos ungdom mellom 16 og 25, som et tillegg til det offentlige, der de får treffe andre ungdommer, og de strever med rekruttering. Har noen av dere kommentarer på det? Altså, jeg har veldig lyst til å kommentere akkurat på det spørsmålet. Det er Anne-Lise Selfors, tror jeg, som stiller det spørsmålet. Ja. Et veldig godt spørsmål, veldig interessant spørsmål. I utgangspunktet er det viktig å være klar over at det er på en måte to grupper her. Det er gutter og det er jenter, det er menn og det er kvinner. Kvinnene har en sterk tendens til å ta plagene og problemer innover seg selv. Det er blant kvinnene får angst og depresjon i større grad enn blant menn, særlig i ungdomsårene. Mennene, som vi har sett i statistikken også for Nordland, har en tendens til for eksempel episodisk høyt alkoholforbruk. Det er mer ekstroverte, det tar ut problemer i stedet for å sitte og brenne inne med problemer. Jeg antar at disse to grupperne, altså de som er, på en måte tar problemer innover seg og blir deprimert og får problemer med psykisk helse, og de som tar problemer utover og blir, jeg sier, aggressive, tar det ut i forhold til negativ atferd, også atferd som skader deres egen helse, røyking, alkohol og sånn. Disse grupperne er veldig forskjellige, og må antageligvis tenkes på to forskjellige målgrupper for tiltak. Når det gjelder disse som på en måte tar problemer innover seg, som utvikler angst og depresjon, og det er selvfølgelig på ingen måte bare unge jenter, også unge gutter kan gjøre det, selvfølgelig. Så forestiller jeg meg at vi her burde hatt et tett samarbeid mellom Rask psykisk helsehjelp og den organisasjonen du representerer. Slik at når unge folk tar kontakt med Rask psykisk helsehjelp, så kunne de selvfølgelig få hjelp der, men de kunne også få annen hjelp. Og gruppebaserte tiltak tror jeg er veldig fine å få til. Ja, det er en litt ufullstendig kommentar, men det er liksom de første tankene som jeg fikk når jeg så ditt spørsmål. Ja, nei, det var flott innspill. Jeg lurer på om noen av fylkesrådene har noen kommentar her til hvordan vi skal nå de mest sårbare ungdommene i vårt fylke. Ja, jeg kan kommentere på det. Vi jobber jo nå med å se på utenforskap på et mer overordnet nivå. Man kan liksom ha satsinger i videregående skole eller i forhold til attføringsbedrifter. Vi på en måte har jobbet kanskje mer innenfor hver avdeling, og så ser vi et mer overordnet bilde. Og da vil jo denne samhandlingen mellom frivillig sektor, det tilbudet fylket gir, det kommunen gjør, at man vil få et sånt mer overordnet blikk på hva det er slags tilbud som finnes. Sånn at jeg tror at det er en koordineringsoppgave å se på hvordan vi kan koble de her ressursene sammen, sånn at ungdommene kan bli tilbudt det som faktisk finnes. Så, jeg tenker i første omgang så går det an å på en måte gjøre seg synlig overfor fylkeskommunen og ta kontakt, sånn at vi på en måte kan se det i sammenheng. For det gjøres et arbeid i forhold til det akkurat nå. Jeg kan også kommentere hvis det er ønskelig. Ja, gjerne. Kom med kommentarer. Ja, det var jo interessant å høre om prosjektet Rask psykisk helsehjelp, og at det hadde gitt så gode resultater. Og jeg tenker jo at det å ta tak i de gode erfaringene vi har, som faktisk viser seg å virke, er utrolig viktig. Og vår jobb er jo å være med og koordinere og samordne overfor kommunetjenesten og legge til rette for gode tilbud. Sånn at det å hente erfaringer fra de tilbudene som funker, og også ser vi i det arbeidet som gjøres på folkehelse i Nordland fylkeskommune, at det skjer masse spennende. Vi ser at gjennom tiltak som settes i gang ute i kommunene, inn mot foreldre, inn mot barnehager og skoler, at man nå øker
bevisstheten både hos lærere og hos foreldre i forhold til det å forhindre utenforskap. Så jeg tenker at det er jo det som er våres jobb, det er jo rett og slett som vi har startet opp med, som Linda viser til, så startet vi faktisk i går med at vi nå samlet inn den kunnskapen på de tiltakene som fylkeskommunen allerede iverksetter. Men nå samler vi dem for å se hva har fungert, hva har ikke fungert. Og vi ønsker jo da å på en måte få løftet det som vi ser fungerer i mye større grad. Siden vi er allerede på det her temaet som handler om psykiske vansker og utenforskap, det er også noe som jeg lurer litt på og har tenkt mye på mens jeg har sett på resultatene og tenkt meg gjennom de resultatene som Leif Edvard har presentert i dag. Og vi ser fra resultatene at ungdomsgrupper og særlig unge kvinner skårer dårligst på spørsmål som handler om selvopplevd psykisk plager og ensomhet, som du var inne på i stad, Leif Edvard. Og andre skiller tider også på at slike vansker øker, særlig i ungdomspopulasjonen. Vi ser også at fylkeshelseundersøkelsen viser at disse gruppene trives minst i nærmiljøet og rapporterer lavest livskvalitet, har vi fått presentert i dag. Og vi kan nok anta, tenker jeg, at det er de som ikke trives og som sliter med psykiske vansker som også har det vanskeligst å integreres i samfunnet og bidra videre til en samfunnsutvikling. Så hvis det er dagens ungdommer som faller størst grad utenfor, så kan vi også anta at utenforskap de kommende årene blir en særlig stor og økende utfordring, og flere skiller også bekrefter dette. Vi kan også anta, tenker jeg, at samfunnsutviklingen fremover blir i mindre grad å representere disse menneskene, og at makt og muligheter i samfunnet blir å konsentreres i en større grad med de som har mye makt og gode muligheter fra før. Og jeg tenker også i tillegg til de trendene vi ser innenfor utdanningsinflasjon og nå bare i det siste covid-19-situasjonen, som sannsynligvis ikke gjør denne situasjonen bedre. Så da lurer jeg litt på, har vi noen forskning eller andre informasjon som kanskje fylkesrådene kjenner til, som viser hvor disse trendene i ungdommens opplevelser rundt psykiske vansker kommer fra, og hva er de bakenliggende årsaksmekanismene? Har vi noe informasjon på det? Har det noe med sosial mediegenerasjon å gjøre? Er det faktisk reelle endringer i sykdomsbyrden som vi ser? Eller handler det her kanskje om kulturelle holdninger i institusjonene og befolkningene generelt som vi ser? Kan dere kommentere litt på det? Ja, jeg kan godt si noe hvis det... Men du kan godt ta Anne først hvis du har. Det var Kirsti som sier nå. Jeg vet ikke om du... Ja, Kirsti. Ja. Nei, altså, sånn umiddelbart når jeg så på det her med de jentene som opplever ensomhet, og hvor de skilte seg særlig ut innenfor helserelatert altså variabler når det gjelder spesielt det med psykisk helse, så tenker jeg jo at jeg har vært lærer i videregående skole, jeg har også jobbet i barnehage, og det jeg tenker på der, det er jo de erfaringene man har gjort med de usynlige jentene. Altså den stille, rolige jenta som lett forsvinner både i klassen og i barnehagen. Og jeg tenker at det er jo, her er en problematikk som man for så vidt nok har satt ord på i flere sammenhenger, men som man kanskje ikke har løftet godt nok frem. I tillegg så tenker jeg også på den her sosiale media nå. Vi vet jo at det kan være ganske tøft
Og de kan være ganske tøff mot hverandre også i chattene og i sms'ene overfor hverandre, som kan gjelde både utseende og væremåte, som er kanskje en verden som ikke, i hvert fall ikke jeg opplevde, men som man ser nå at mange flere ungdom utsettes for. Så her er nok et press, og i tillegg så har vi jo det her med det skjønnhetsidealet som har tatt seg veldig opp, at utseende betyr veldig mye, og særlig for jenter, som vi også sliter med både når det gjelder det her med spiseforstyrrelser og også andre negative tanker. Så her er egentlig mange ting i samfunnet nå som belaster jenter veldig sterkt. Leifen her fra Bergen, kan jeg bare få lov å kommentere, for det er veldig interessant. For det første så finnes det da stadig mer dokumentasjon på at i 10-årene så er det en økende forekomst av depressivitet og angst. Men det vi har sett av dataene fra Fylkeshelseundersøkelsen i Nordland, det er jo at dette er ikke bare et ungdomsfenomen, men at disse forskjellene forplanter seg gjennom hele levealdersløpet, helt opp til det eldste. Altså det er en gradient over hele skalaen. Slik at disse problemer handler ikke bare om unge jenter i 10-årene, men det handler også om unge kvinner. Men så har vi lett for å glemme at mens jentene blir deprimerte og utvikler angst, og det var Camilla som særlig, Camilla Stoltenberg som gjorde meg oppmerksom på det når jeg holdt et foredrag en gang, så snakket jeg veldig mye om unge kvinner og jenter. Så sa Camilla, vi må ikke glemme at de unge mennene også sliter. De sliter med skolen, de sliter med å lykkes i forhold til det voksne samfunnet sine krav i ungdomsalderen, og de tar problemer sine ut på en helt annen måte. Så det er ikke sånn at jenter er problemet. Jenter og gutter, unge menn og unge kvinner, er kanskje i samme grad problemet. Det er en av de som har sendt inn spørsmålene som heter Marte Hovlund, og som spør, lav livskvalitet blant yngre, har det alltid vært sånn? Jeg tror svaret er at det har ikke alltid vært sånn. Jeg tror problemet er økende i de yngre aldersgruppene. Jeg tror ikke bare at det handler om rapporteringsvillighet, og at det i dag på en måte er populært å se at den har problem. Jeg tror det handler om noe som er helt reelt. Og Kirsti var vel inne på det her med utseende, press, presentere seg selv i sosiale medier. Jeg tror det er en ting. En annen ting som jeg tror er et problem er at samfunnet har blitt ekstremt endimensjonalt. Kravene som blir stilt til ungdom handler for det meste om skoleflinkhet og lykkes i forhold til akademiske krav. Hadde vi hatt et samfunn som ikke bare belønner det å lykkes akademisk, men som belønner det å lykkes praktisk. Et samfunn som belønner på en måte mange ulike ting, ikke bare det å være flink på skolen, så hadde det vært veldig bra. Linda her. Oh, ja. Ja, Linda. Ja. Så tar vi Anne Ragnhild etterpå. Det er veldig interessant det som blir sagt her i forhold til endimensjonalitet, og det gjelder jo på en måte de her usynlige, de her gruppene som da faller utenfor, som ikke er skoleflinke og som ikke for eksempel er formidlingsbar som lærling når de kommer opp og skal inn i tredje året i videregående løp. Og det er noe med forventninger at vi alle er like som blir så veldig feil. Og et grep som har vært tatt er at veldig mange unge blir ufør. At man går inn i et løp der man kanskje står i et par år på arbeidsavklaringspenger, og så går man ut i uførhet. Og da på en måte har, fra NAVs side, så er jo på en måte saken løst. Altså saken er jo avklart. Men der finnes jo, blant mange av disse, finnes det jo en kapasitet til å kunne serve arbeidslivet, heve seg kompetansemessig, men ikke i denne endimensjonale, etter den malen, ikke sant? Så vi har
grupper som på en måte blir usynlige. Her var jo fysisk funksjonsnedsettelse som etter skade målt, men vi har jo en del av befolkningen som har født med fysisk funksjonsnedsettelse og andre problematikker som man kunne ha skreddersydd løp for, men som man har på en måte veldig få tilbud til. Og det er også en del av problematikken her, at det er klart at denne gruppa trenger et varig tilrettelagt arbeidsplass, for eksempel, kan man ha behov for, men vi som storfellesskap har også behov for det her. Vi har behov for å se at vi tar hand om og tar vare på og forholder oss til hver enkelt, og finner løsninger for hver enkelt, for da blir det også legitimt for hver enkelt av oss som på en måte ikke kanskje har en spesiell problematikk å ha utfordringer som man da kan løse, og som på en måte man kan være åpen om. Så det går på hele fellesskapet vårt at vi får den her endimensjonaliteten. Jeg må bare følge opp siste taler her, og i og for seg alle dere. Det er gode innspill, og det er jo en av de tingene vi ser også i tilleggsrapporten. Det er at det er denne her rapporteringen på trygghet i nærmiljøet, den er manglende eller kan være lav. Og det samme er at man føler at man har dårlig sosial støtte, og det dreier seg også da om nærmiljøet. Sånn at vi har jo, for våre sted så ble det jo selvfølgelig noe vi så på i forhold til samiske kvinner og menn. Men altså hvis du bor på en plass hvor du føler at du trives ikke, og du er ikke sikker i ditt eget miljø, da begynner det å skape stor usikkerhet både for enkeltindivider og grupper. Vi har på en eller annen måte så har vi skapt et idealsamfunn som egentlig ikke eksisterer, men som alle tror skal eksistere. Og det er det glansbildet vi må klare å arbeide oss ut av, fordi at det er jo det de unge, men også voksne og godt voksne, har som mål, det at man skal inn i et glansbilde. Og at det man har av ressurser og det man faktisk kan, det er ikke godt nok. Og her er det jo viktig da at det som er hjelpeapparatet, er oppmerksom på alle de ulike fasettene som både enkeltpersoner, men også grupper har. Og at man er god på samfunnskunnskap i hjelpeapparatet. Og det være seg sosiale hjelpeapparat og også helsevesenet generelt innenfor både psykisk og somatisk helse. Det mangler mye ennå der. Veldig, veldig interessant diskusjon. Er det noen flere som har lyst til å kommentere på det før vi går videre? Nei, men Daniel, bare en kommentar fra Bergen. Det var interessant å se hva som var tenkt i tidligere tider. Åse Gruda Skar, som var jo en dronning i norsk psykologi, hun skrev et kapittel til en bok om det som hette mentalhygiene på 1930-tallet. Og da skriver hun at ungdom, barn og ungdom er født med bestemte behov. Det er behov for trygghet, det er behov for kamerater, det er behov for venner. Det er behov for å lykkes med ting. Og jeg tror at det budskapet som Åse Gruda skal komme den gangen er like gyldige i dag. Hvis man kan skape lokalsamfunn, nærmiljø, skoler, barnehager, boligmiljø, der barn får trives, være trygge, utvikle vennskap, føle at de kan lykkes med ting, så er det grunnlaget for en god psykisk helse og en god fungering livet gjennom. Så hurra for Åse Gruda Skar. Beklager at du ble avbrutt, Daniel. Neida, det var en veldig fin måte for å avslutte akkurat på det temaet, tenker jeg. At det er noen veldig interessante diskusjoner her rundt både det som
samme her tilstanden i Nordland i dag, men også hvordan det også relaterer seg til større samfunnstrender. Så det er veldig fint å få perspektiver både fra forskermiljøet og fra historiene i samfunnet til akkurat det som skjer på bakken i dag, med tanke på at det skal settes i gang en handlingsplan her i Nordland for utenforskap, tenker jeg er veldig, veldig bra. Og vi ser frem til å samarbeide på det fremover også. Det kan bli veldig, veldig spennende og veldig, veldig nyttig arbeid, tenker vi. Vi går videre til et spørsmål her om funksjonsnedsettelse som har kommet inn, og her står det at det er interessant å se i rapporten at man har sett på helsen til personer med funksjonsnedsettelse på grunn av skade. Det var ca. 6% av befolkningen. Det er generelt akseptert i det postindustrielle verden at ca. 20% har en funksjonsnedsettelse. Så kan dette kommenteres? Jeg lurer på om du har kanskje lyst til å starte, Leif Edvard? Ja, absolutt. Jeg har veldig lyst til å starte. Og dette er et spørsmål fra en med det flotte navnet Nicholas D. Williams. Yeah. Et unorsk navn, men et veldig flott navn. Like flott som Daniel Weiss. Ja, yeah. Det kan hende at begge to er ikke norsk opprinnelig. Nettopp. Det er helt riktig at i materialet vårt så var det omtrent 6% eller 5,8% som oppga at de hadde funksjonsnedsettelse på grunn av skade. Vi har også et annet spørsmål som går på funksjonsnedsettelse på grunn av helseproblem. Vi har ikke det tallet her, men den andelen er sannsynligvis en god del høyere. Og når Nicholas oppgir at altså det er vanlig å hevde og undersøkelse har vist at det er ca. 20% som har en funksjonsnedsettelse, så er det sannsynligvis helt riktig. Nå er det slik at funksjonsnedsettelser kan jo skyldes så mange ting, og det kan jo selvfølgelig også ha med folks psykiske helse å gjøre. Så tanken min var at ved å plukke ut disse som har faktisk hatt en skade og en funksjonsnedsettelse på grunn av det, så får vi på en måte en veldig sånn ren og klar gruppe, der årsakene sannsynligvis har veldig lite med, la oss si, psykisk helse å gjøre. Slik at når vi i den gruppa får en veldig stor kontrast i livskvalitet, i psykiske plager, og i ensomhet, så er kausaliteten klarere. Da er det sannsynligvis skaden, funksjonsnedsettelsen i forbindelse med den, som har skapt disse problemer som dataene viser at disse gruppene har. Men det her må vi jo følge opp, og vi skal selvfølgelig også se på det andre spørsmålet her som går på funksjonsnedsettelse på grunn av helseproblem. Og dette må jo følges opp og analyseres grundigere. Men en veldig fin kommentar, og det er nok helt riktig at 6% gir ikke et riktig bilde av andel av befolkningen i Nordland som har en alvorlig funksjonsnedsettelse. Tallet er nok mye høyere. Så tusen takk for den kommentaren. Da må du, Daniel, styre ordet igjen. Ja, er det noen andre som har lyst til å kommentere på det spørsmålet der? Jeg kan jo si noe i forhold til, det går noe generelt i forhold til barn med psykisk utviklingshemme, hvis vi skal nå ta det dit hen. Så er jo det også en gruppe som vi vet får tilrettelagt tilbud under hele oppveksten, altså både i barnehage og skole. Man kan jo selvfølgelig diskutere hvorvidt det her er gode tilbud. Jeg hadde tenkt ikke jeg skulle si så mye. Jeg er selv spesialpedagog og jobber som spesialpedagog både i barnehage og skole og kjenner jo litt til det. Men problemstillingen, tenker jeg, i forhold til den problematikken vi har vært inne på når det gjelder utenforskap, så er jo det her en gruppe som når man har fått tilbud både i barneskole og i videregående skole, som faller ut. Veldig få av denne gruppa kommer ut i arbeid, men blir sittende hjemme og passifiseres.
Og det er også en gruppe som jeg tenker man i mye større grad burde ha løftet frem. Vi vet at, apropos det med livskvalitet, altså det å forbruke de emner man har og oppleve følelse av mestring. Det området har man på en måte lite ivaretatt generelt, men kanskje spesielt overfor denne gruppa. Og det her en gruppe som jeg tenker at vi skal, i hvert fall fra vår side politisk, løfte inn. Nettopp fordi at vi vet at det går en del prosjekter, blant annet i Oslo, som viser veldig gode resultater ved å ta inn lettere psykisk utvikling innenfor kulturinstitusjoner. Og med hell ser man at de har fått en økt livskvalitet, de har fått jobber som de faktisk utvikler seg i, og vi ser at det her kan funke bra. Så mitt utgangspunkt er egentlig at det å se de ulike gruppene, det å tilrettelegge tilbud for den enkelte gruppe, med at man har sett og funnet ut hva de har behov for, er viktig for å få en god livskvalitet og for å kunne utvikle individene i en bærekraftig, til et bærekraftig samfunn. Noen andre? Du, Kirsti, var nettopp inn på det med bærekraftig samfunnsutvikling, og da har jeg også både et lite kommentar og et spørsmål til dere, og det her med den typisk tredeling av FNs bærekraftsmål etter sosial, økonomisk og miljømessig bærekraft, har gjort også at på mange måter, og EU har også sagt at sosial bærekraft fortsatt er et begrep som er ikke så veldig godt forstått av mange, og til tross for en lang historie, og på mange måter får mindre oppmerksomhet enn økonomisk eller miljømessig bærekraft. Dette kan blant annet ha noe å gjøre med at det finnes ingen konkret definisjon av sosial bærekraft, og det på mange måter kan være vanskelig å måle. Men i så fall handler sosial bærekraft, tenker jeg, om universell velferd og likestilling, og lav sosial ulikhet og god og rettferdig tilgang til utdanning og arbeidsmarkedet, helsetjenester, rett til et anstendig liv, rett og slett. Og denne undersøkelsen her på mange måter stiller spørsmål som handler om mye av det som er kjernen på sosial bærekraft. Så jeg lurer litt på, med tanke på at selv EU har sagt at det er et begrep som er litt vanskelig å forstå. Hvordan kan undersøkelsen her bidra både til å øke forståelsen rundt hva sosial bærekraft er, og i tillegg konkretisere og forankre sosial bærekraft i arbeidet videre, særlig opp mot det arbeidet som også gjøres med økonomisk og miljømessig bærekraft? Har noen av dere tanker rundt det? Tenk at det er Linda her. Jeg tenker at det gir oss jo en del av et kunnskapsgrunnlag for å kunne se på det man kanskje kan kalle for tyngdekrafta. Altså, hva er det som på en måte, hvis vi ikke holder det oppe, som på en måte ikke fungerer i samfunnet vårt? Hva er det vi må jobbe motstrøms med? Hva er det vi må løfte opp fordi at det på en måte økonomiske rasjonaliteten ikke kan på en måte bøte på det, og det miljømessige aspektet får heller ikke ta tak i det. Det finnes en slags sånn
kan kalle for en tyngdekraft, der på en måte ting går nedover hvis man ikke tar grep og holder det oppe. Og det gjelder jo blant annet utenforskap. Og der vil jo denne undersøkelsen være et kunnskapsgrunnlag som er veldig viktig, spesielt knyttet opp mot det samiske, som jeg synes vi har fått illustrert her. Og en oppgave er jo også det å kommunisere ut den kunnskapen, sånn at det blir på en måte allemannseie og en del av bevisstheten i nordlandssamfunnet. For at når den kunnskapen blir formidlet, så vil den på en måte problematikken som den har i seg også bli at det er en forståelse der. Så jeg tror at det å legge planer og strategier og på en måte la de strategiene få handlingsplaner, det er egentlig det eneste grepet for sosial bærekraft. For på en måte det som ligger i det begrepet er jo at her er det noen ting vi må holde oppe. Her er det noen ting som ikke skjer av seg selv, som ikke markedet kan ta seg av, og heller ikke på en måte klima- og miljøsaken. Så det er i hvert fall veldig flott å få et sånt her kunnskapsgrunnlag. Leifen fra Bergen her igjen. Kan jeg få lov til å si noen få ord om sosial kapital, så hadde det vært fint. Ja. Fordi etter at vi tok inn disse spørsmålene om livskvalitet i skjemaet som ble brukt i fylkeshelseundersøkelsene, så har det slått meg at akkurat det med sosial kapital er utrolig viktig. Vi har tre spørsmål, et som går på tillit, et som går på trygghet, et som går på tilhørighet til miljøet der en bor, til kommunen, til lokalsamfunnet. Og det her tror jeg vi skal bygge ut, kanskje med flere spørsmål i fremtiden, som forteller noe om hvordan relasjonen er mellom individet og det nære fysiske og sosiale miljøet. Jeg tror at sosial kapital er et forferdelig viktig begrep som binder sammen det her med bærekraft og det her med helse. Og hvis man kan på en måte utvikle, forlengelsen, og det har vi også spørsmål om sosial ulikhet. I Norge har vi jo hatt, målt ved Gini-indeksen, en økende sosial ulikhet også i løpet av de siste 10-15 årene. Og det er veldig grunnleggende i et samfunn som har stor sosioøkonomisk ulikhet, stor inntektsforskjell, så får den en reduksjon i livskvaliteten, får en reduksjon i sosial kapital. Disse tingene henger veldig tett sammen. Slik at med tanke på at en skal skape et miljømessig bærekraftig samfunn, men også et helsefremmende samfunn, så jeg tror at det er viktig å jobbe for redusert økonomisk ulikhet, redusert utdanningsulikhet, og for en økt sosial kapital i nærmiljøet rundt omkring i fylket, også i Nordland selvfølgelig. Dette var litt bevinget og store ord, men jeg følte bare behov for å si det likevel. Nei, men det er interessant det der, fordi at sosial kapital kan tenkes på ulike måter, ikke sant? Sosial kapital kan være sett fra den siden av arbeidsmarkedet, at arbeidsmarkedet ser på mennesker som en slags sosial kapital for å bruke i arbeidsmarkedet, men man kan også tenke på sosial kapital som hver enkel individ har, og den sosial kapitalen kan brukes innenfor samfunnet på mange måter som økonomisk kapital for å få seg bedre livskvalitet og for å bidra til en bedre livssituasjon. Så der tenker jeg at det er viktig det du sier, at sosial kapital er såpass viktig del av av hva vi fokuserer på når det gjelder sosial bærekraftig samfunnsutvikling, at vi bygger på de ressursene som hver enkel person har, og at det tenkes at det kan også utjevnes ulikheter i den sosiale kapitalen, ikke bare den økonomiske kapitalen som folk har i samfunnet, som også har store ringvirkninger for hvordan ulike samfunnsgrupper får bidratt til en bærekraftig samfunnsutvikling.
Bare for å tilføye, Daniel, at det finnes jo nok så mange undersøkelser nå som sammenligner europeiske land på aspekter ved sosial kapital. Og det som er veldig hyggelig for oss som bor i Norge, da, uansett fylke, det er jo at Norge skårer veldig høyt. På tillit, for eksempel, så ligger vi helt på topp sammen med Danmark. Og dette er en ressurs som vi må ta vare på. Både for å skape et miljøvennlig samfunn og for å skape et helsefremmende samfunn. Jeg ser at det har kommet en del spørsmål inn her. Burde vi tatt disse spørsmålene i rask rekkefølge før det blir for sent? Ja, hvis ikke det er noen andre i panelet som har lyst til å kommentere først på det temaet som vi er inne på nå om sosial bærekraft. Kirsti eller Linde eller Anne Ragnhild. Hvis ikke, så kan vi godt... Jeg kan godt si noe, men jeg er jo litt redd for å bli sånn møteplager. nei, absolutt ikke. Det er en grunn for at vi har deg med, så det er bare å si det du tenker. Nei, altså sosial bærekraft er jeg opptatt av, og det som det her med at vi faktisk har behov for hver enkelt individ, og det å legge til rette for at hvert enkelt individ får muligheten til å utvikle seg ut fra sine forutsetninger og behov. Det er på en måte litt av det som jeg tenker er viktig her. Og da er jeg jo, kan du si det her med et slitt begrep, som man bruker i sånn pedagogisk sammenheng som heter tidlig innsats, synes jeg er utrolig viktig. Men det betyr at det er, med tidlig innsats så betyr det at økt bevissthet hos, som jeg for så vidt har vært inne på tidlig, både de som jobber i barnehagene, dem som hos foreldre, ved å komme tidlig inn og få forståelse av hvor viktig det er relasjon mellom familie, barn, mellom de voksne i barnehage og barna, den viktige relasjonen der, hvordan den er med på å påvirke det enkelte individ, at man har en økt bevissthet på det. Nettopp fordi at her legges grunnlaget for selvfølelse hos barnet, det å oppleve om man blir sett, oppleve om man blir om man mestrer. Det ligger så mye i denne relasjonen. Og derfor så er jeg jo veldig glad når jeg hører det som du sier når du siterer også Gruda Skar. Fordi at det er jo også, det er rett og slett her og nå du må inn og bevisstgjøre viktigheten av de nære relasjoner rundt barn og barnets beste. Så jeg tenker at det er en sånn, du må bygge kapitalen, du må bygge den her sosiale relasjonen bevisst. Og det må gjøres en mye bedre innsats inn mot barn i kommunene, i barnehagene, i hjemmene. Og du må følges mye tettere opp. Tilpasset opplæring. Ikke det her med at du ikke faktisk ser barnet, at du faktisk opplever nå rapporter som viser fra barnevernet, som jeg fikk høre for noen dager siden, man går ikke inn og kartlegger barnas beste før man faktisk tar dem fra familien og plasserer dem inn på institusjoner. Altså barnets beste er heller, vi ser vi også nye rapporter på barnehager som også sier at man er ikke bevisst nok på barnets beste når man tilrettelegger for opplegg. Så jeg tenker at skal vi klare å utvikle et bærekraftig samfunn hvor alle er med, altså hvor den intensjonen fra FN om at vi lar ikke noen bli igjen, altså alle skal med, så må det jobbes veldig systematisk på dette området. Takk. Veldig fin intervju, Kirsti. Ja, før vi tar siste spørsmål her fra publikum, så lurer jeg også på det litt sånn oppfølgingsspørsmål på det her, og vi trenger ikke å bruke resten av tiden på det, men nå snakker vi om sosial bærekraft, og så har vi fylkesråd her
for klima og miljø og for plan og næring, så tenker jeg også, ser dere muligheter for hvordan resultatene vi har fått presentert i dag kan også bidra til miljømessig og økonomisk bærekraftig utvikling? Ja, Linda her. Det er klart det at at det ligger masse muligheter i tall som vi skulle ønske å være enda bedre. For det første så er det jo, så ser vi jo positiv utvikling, men de utfordringene som vi har, hvis vi griper fatt i dem og tar tak i dem, så vil vi jo blant annet få løs en ganske stor restkapital i forhold til arbeidskraft i Nordland. Vi har behov for flere hender i arbeid, og det å ta vare på ungdommene våre og se dem og følge dem opp sånn at de går inn i voksenlivet med mestring og med tilrettelegging hvis det er det de trenger. Det vil jo på en måte, det vil jo løse en stor del av det behovet. Sånn at det er klart at man kan se seg blind på utfordringene, man kan også se at løser vi dem, så har vi store muligheter. Så jeg tenker det å ha et sånt kunnskapsgrunnlag er jo steg en for å skape endring. Så det gjør det absolutt. Spesielt da, på mitt felt som er plan og næring, så er det jo også, så ser vi også her hvor viktig nærmiljøet er, og det å planlegge for møteplasser mellom folk, og at den plansiden ved samfunnsutviklingen også er veldig viktig for den sosiale bærekraften. Så jeg tenker muligheter, men også det at vi kan ta grep som er kunnskapsbasert. Jeg vil også legge på der at det er et fylke, Agder, som har gjennomført fylkeshelseundersøkelsen to ganger nå. Alle de andre fylkene som har gjennomført bare en gang, men tanken er da at vi skal prøve å få muligheten også for å gjennomføre denne undersøkelsen flere ganger fremover. Så da får vi en del tidstrender vi kan da følge med over tid, og mange av de spørsmålene som finnes i denne undersøkelsen er spørsmål som ikke finnes i stor grad i registerdata som vi har i dag, eller heller ikke i det regionale kunnskapsgrunnlaget. Så her tror jeg at det blir veldig spennende å se de mulighetene vi har fremover for å følge de tallene og koble det opp mot det konkrete arbeidet som gjøres i fylket vårt. Kirsti, hadde du lyst til å si noe om det miljømessige bærekraft før vi går videre til siste spørsmål, tror jeg det blir? Ja, altså det som går på samhandling, det er jo et av de de 17 miljøpunktene som vi skal følge opp. Og jeg tenker at det er jo litt av det vi tar tak i, nettopp det å se helheten. Prøve å samhandle mye bedre enn man har gjort tidligere for å klare å imøtekomme denne problematikken. Og det tror jeg er kjempeviktig. Vi går i Nordland nå mot en eldrende befolkning. Vi mangler de unge etter hvert. Så vi har faktisk ikke råd å ikke gå inn og virkelig se hva vi kan gjøre for å på en måte sørge for at flere får tett oppfølging, sånn at de opplever at de kan gå ut både i utdanning og i jobb. Vi trenger dem for fremtiden. Så derfor er det utrolig viktig at vi sammen, på tvers av fagmiljøer, på kommunenivå, på fylkesnivå, løfter denne problematikken. Sånn at vi har rett og slett ikke råd å la være. Så, og det er jo en viktig bit innenfor FNs bærekraftsmål, at vi skal samhandle i mye større grad.
Så jeg ser jo at det arbeidet vi nå starter opp med ved å tenke samhandling helhetlig i fylkeskommunen, ved at vi er tre fylkesråder nå som politisk fører an når det gjelder denne jobben, det ser jeg veldig positivt på. Flott. Da tar vi et siste spørsmål her for en rask oppsummering og veien videre her. Og her har det stilt et spørsmål som kanskje Leif Edvard er best egnet til å svare, men her har det spurt om undersøkelsen har det stilt spørsmål i undersøkelsen om innvandrerbakgrunn og eller tilflytte til Nordland. Svaret er at vi har ikke stilt sånne spørsmål, først og fremst av plasshensyn. Men det er slik at vi har personnummer på alle som har deltatt, slik at når vi kobler disse dataene vi har mot folkeregisteret og mot andre opplysninger fra NAV og fra Statistisk sentralbyrå, så vil vi kunne få inn en god del tilleggsinformasjon, og blant annet spørsmålet om folk er innvandrere og en god del spørsmål relatert til det. Så det er ikke utelukket at vi kan gjøre sånne analyser, men sånn som dataene foreligger akkurat nå, så kan vi ikke det. Kan jeg si noe, Daniel? Ja. Jeg hadde en sånn aha-opplevelse i helga. Jeg snakket med to jenter på 16 og 20 år som har vokst opp i Norge og som er mørk i huden. Og jeg stilte dem forskjellige spørsmål, for det har jo vært en sånn bevegelse i forhold til etter drapet på George Floyd. Og så spurte dem, for de har opplevd veldig mye av det de kaller for hverdagsrasisme. Altså de utskjellinger av veldig mye av jevnaldre som er skjult på en måte for de voksne. Og jeg spurte dem helt konkret, har dere noen gang opplevd at en voksen eller et barn har tatt dere i forsvar? Og de er 16 og 20 år og har aldri opplevd det, aldri blitt forsvart når de på en måte har blitt krenka for sin hudfarge. Så vi har et stort problem og en stor jobb å gjøre som storfellesskap, tenker jeg også, i forhold til den problematikken her. Ja, og hvis jeg kan følge på litt der, jeg synes jo det der er interessant, det var et veldig godt spørsmål. Man kan jo gjennom folkeregisteret finne de første generasjons innvandrere, men det er kanskje litt vanskeligere på andre generasjon, fordi at etnisitet er ikke lov å registrere i noen register, i hverken i Norge, Skandinavia eller Europa. Mens man kan gjøre det i USA og Kanada og Australia og så videre, og jeg tror det er arven etter 2. verdenskrig, hvor man er redd for å synliggjøre etnisk opphav. Men derfor så må man jo gjøre sånne forskningsprosjekt hvor man da spør om etnisitet. Og det er jo på våres tilleggsspørreskjema at spørsmålet om diskriminering er. Livskvalitet er både på hovedspørreskjema og på våres, men ikke diskriminering. Og det er veldig lite fokus på nemlig diskriminerende, mobbenes atferd og rasisme i Norge. For man har liksom en sånn overordnet holdning om at ja, det eksisterer ikke. Men akkurat sånn som de to jentene som du beskriver nå, Linda, så er nok det fryktelig mye mer vanlig enn de som hører til majoritetsbefolkningen og er hvit i huden og er sånn ok etnisk gruppe fordi at man er majoritetsbefolkning, aldri tenker over, fordi at man blir ikke utsatt for det. Altså det å bli utsatt for diskriminering fordi at du hører til etnisk gruppe, det må du faktisk være for å skjønne hvor innfløkt og skjult det ennå finnes i samfunnet. Så det burde man absolutt ha mye større fokus på i store surveyer, ikke bare i relatert til samisk og kvensk befolkning, men også til befolkningen generelt. For jeg tror at det ulmer mye under overflata som man ennå ikke har fått ta tak i, fordi at man vet ikke noe om det. Ja, det er veldig, veldig interessant det, tematikken som dere tar opp, og jeg tenker at Norge er ofte veldig stolt av å ha lav sosial ulikhet og lite diskriminering, og på mange måter er det sånt, men vi også ser at det er en del
ulikheter mellom samfunnsgrupper som lever godt i landet og på noen måter øker også. Så jeg tenker at det er viktig at vi må nok være forsiktige for å ikke gjøre oss blind for dagens virkelighet ved å fokusere på den virkeligheten vi ønsker å tro på. Ja, og man kan ikke si at vi har lav grad av hverken diskriminering eller rasisme eller mobbing, for det vet vi ingenting om. Nei, akkurat. Så det er akkurat det. Vi kan lett fokusere på de ulikhetene vi skårer veldig lavt på, men og glemme å se på det som kan være en stor utfordring i hverdagen til veldig mange. Nei, men jeg tror vi skal bare avslutte der. Veldig interessante diskusjoner vi har vært gjennom her, og jeg vil si stor takk til alle foredragsholdere og de som ble med i paneldiskusjonen, og stor takk til de mange deltakere som har vært med oss nå i flere timer. Veien videre er at vi skal jobbe for å forankre resultatene fra denne undersøkelsen i arbeidet gjennom hele fylket. Finne muligheter for å videre analysere tallene, og her er det, som sagt før i dag, mange muligheter for å ikke bare beskrive tilstander i Nordland, men også utforske årsaksmekanismer. Og her har vi også begynt en diskusjon med Universitetet i Tromsø og Anne Ragne Brodørstad om å utvide analyser til å være nordnorske analyser basert på de resultatene som Troms og Finnmark også har. Så her har vi mange interessante muligheter. Så hvis det er noen der ute som hører på nå som ser for seg at de her tallene er interessant, så er det bare å ta kontakt med oss i fylkeskommunen her. Og tallene vil bli gjort tilgjengelig for ulike miljøer, både innenfor forskning og offentlig sektor og privat sektor, hvis det ønsker de for å videreanalysere tallene og bruke de i arbeidet fremover. Så vi gleder oss til hva alle denne nye informasjonen skal brukes til fremover, og vi gleder oss til det arbeidet. Så igjen så vil jeg bare si takk til alle, og ta kontakt hvis det er noen spørsmål videre. Tusen takk for at vi fikk lov å være med. Det var fra Senter for samisk helseforskning. Ja, samme fra Bergen. Vi er veldig takknemlige for samarbeidet og for å få ha vært med på den diskusjonen her sånn nå. Vi har bare en liten angst i sjela vår, og det er at dataene skal bli for dårlig utnyttet, for lite brukt. Men det høres ut som dataene fra ikke bare Nordland, men også fra Troms og Finnmark kommer til å bli skikkelig brukt i det videre arbeidet i folkehelsa.